En gledens dag får vi kalle det, Lars, når du igjen har signert ny kontrakt med Strømsgodset, din syvende kontrakt. Mm. Hvordan føles det å få det på plass? Nei, føles godt. Greit å være ferdig med det, og som du sier, veldig gledelig for meg. Håper for klubben også, selvfølgelig. Så gleder jeg meg til sesongavslutningen nå, egentlig bare. Når du har vært der, du er fullføret snart i en 14. sesong, akkurat fyllt 35. Hva det som gjør at du har lyst til å gå løs på to nye år i klubben? Nei, stort sett er det jo fordi altså, det er gøy å spille fotball. Det er ikke så mye mer enn, eller så mye mer som er gøy enn fotball på en måte. Og så er det såpass heldig å få lov å jobbe med det. Så det er absolutt en grunn, og så har jeg trua på at vi med litt tid og kontinuitet kan bygge opp noe fint. Og det har jeg rett og slett lyst til å være en del av, faktisk. Det har vært litt fokus på deg og din kontraktstatus i det siste. Mm. Hvordan har det vært for deg liksom, oppi alt det hele her med, på utgående kontrakt og samtalen med klubben? Nei, egentlig veldig greit. Jeg følte det ble kanskje, ja, skal man si, dramatisk enn det var på en måte. Når man leste overskriften der, så det har ikke vært noe veldig stress. Og så hatt fine og morsomme samtaler med Jostein, så prosessen har egentlig vært greit. Mm. Absolutt. Det er vel litt sånn at det er en klubb som har vært veldig tydelig på at vi vil ha med deg videre, og du trives jo godt her. Nesten mer enn før, virker det som. Og ja. Da kommer man vel til enighet, som regel. Man gjør jo det som regel. Så, og det ordner seg, og det er jo, som du sier, gledelig. Hvordan ser du på ståa akkurat nå? Per dags dato så skulle man jo kanskje gjerne hatt noen flere poeng enn det vi har. Så, hva skal jeg si? Man har jo på en måte begynt med et nytt prosjekt i år, da. Og det, som jeg sa, kontinuitet. Tror jeg man skal gi det litt tid å bygge seg opp. Mm. Og det har jeg trua på. Du har jo vært gjennom mye i de 14 årene i klubben, sett mye. Hva er det som, hva skal jeg si, trigger deg akkurat nå da? Med klubben akkurat nå? Nei, det er jo egentlig når du har opplevd å vinne noe. Så jager du egentlig bare det, at du har lyst til å vinne noe igjen, skape gode minner og historie. Så det er så enkelt som det, egentlig. Mm. Hadde vi holdt på med å rykke opp og rykke ned, så vet jeg ikke hvor kult det hadde vært, på en måte. Men når du har, hva skal jeg kalle det, denne referansen av å vinne og den følelsen, så er det den du egentlig jager og har lyst til å oppnå en gang til, da. Prata litt om det når vi markerte 10-årsjubileet til gullet, at du kanskje litt naiv tror på at det er mulig, men altså er det sånn, mener du oppriktig at vi kan ta steg, at vi er på vei da, mot å kunne bygge opp og komme oss tilbake, om ikke der vi var, så i hvert fall i noe lignende? Ja, altså cupen kan du alltid vinne. Altid sagt, cupen er den korteste veien til å vinne noe. Mm. Det er 7 kamper, og så med litt flyt og gode prestasjoner i de få kampene som det er, så går det alltid an, og så tar det jo tid å bygge en klubb til å bli seriemester. Det er to helt forskjellige ting. Mm. Men igjen, som jeg sier, med kontinuitet, så tror jeg absolutt du kan klare det. Og i hvert fall de siste årene som jeg har sett, så klubben, ja, hva skal jeg si, ikke kommet på rett kjøl, men bygd seg opp igjen da, etter en litt tøff periode. Ting ser bedre ut. Det jobbes godt. Føler jeg i hvert fall, og litt mer i den retningen at man bygger stein på stein i stedet for å kanskje bytte ut litt kjappere. Og det er fan av, det er trua av, og så føler jeg at vi kan være godt på vei der. Mm. Bare få inn litt ting her og der, i spillet litt selvtillit, og så tror jeg absolutt det. Men om vi tar seriegull i min tid mens jeg fortsatt spiller fotball, det vet jeg ikke, men man må i hvert fall strekke seg etter det. Tenker du da på en toårsperiode, eller er det enda lenger? Ja, forløpig tenker jeg, nå tenker jeg 2 år, og så etter det så får vi ta 1 år om gangen. Mm. Men jeg tenker ikke så mye at om 2 år skal jeg legge opp, eller om 2 år skal jeg fortsette å spille. Det er litt sånn kroppen som bestemmer. Og kroppen kjennes
fin, og det flyter nå om dagen. Absolutt. Den har vært overraskende bra, kan jeg vel si, en alder av 35, men jeg takker og boker. Synes det gøy, og så lenge kroppen funker, så det jo gøy. Og skulle kroppen en eller annen gang, og den dagen kommer nok sikkert, men når vet jeg ikke, da får det være nok. Du jobber vel litt for å holde kroppen, at den skal fungere i tillegg? Ja, du jobber jo litt for det, og så tror jeg også du må ha litt flaks med genene. Men en god blanding av begge deler, selvfølgelig. Resten av årets sesong da, nå det 5 kamper igjen, resten av sesongen. Etter seieren over Odd der ute forrige helg, hvordan ser du på den? Nei, jeg tenker vi har 3 hjemmekamper igjen, hvor vi absolutt har lyst til å vinne, og absolutt ikke umulig. Møte 2 veldig gode lag i Viking og Brann. Mm. Det kult. Det de kampene som egentlig kulest å spille av alle. Og så har du en kamp mot Hamkam. De trenger mest sannsynligvis poeng for å være sikre i hvert fall. Mm. Men absolutt 3 kamper vi kan vinne, mener jeg. Mm. Og så har du 2 ganske tøffe bortekamper. Men også der det mulig å karre med seg noe. Så hvis du skulle klare 40 poeng når sesongen over, uten at, skal jeg si, det målet her og nå, men da hadde det jo vært en... Jeg tror ikke vi har tatt 40 poeng på en god stund. Nei. Har vi det? Nei, vi... Nå blir jeg litt svarskyldig her. Men jeg tror ikke det. Det har nok ligget på 30... Rett over 30 de siste årene, tror jeg. Vi må tilbake til 17, altså, og fjerdeplassen, ja. Og det er jo ganske lenge siden. Ja. Så det i seg selv hadde jo, er jo en motivasjon å klare det.